Velkommen til pustepause med Excel og Change Academy på en fredag ettermiddag. Og i dag har vi tenkt på et lite tema for det vi skal puste med. Og for de av dere som ikke kjenner oss da, så heter jeg Beate, og så er det Irene og Monica. Og vi tenkte rett og slett å spinne litt på noe som vi snakket om i lunsjen. Nemlig det å ha tillit til egen kropp, egen underbevissthet, ressurser. Godt samspill, rett og slett, mellom det bevisste og det ubevisste. Så i dag har vi tenkt å puste med det. Nå forsvinner vi ut av bildet, og så kan du puste med oss hvis det passer for deg. Og kose deg med det fine bildet i bakgrunnen, som er malt av Geir Gelia Frivold. Og heter Frøya. God fredag ettermiddag. Nå puster vi. Som vanlig vet vi ikke hvor lang tid det tar. Nei. Det gjør vi ikke. Og inviterer jeg deg til å trekke et dypt pust. Helt ned i magen. Og la pusten som kommer helt ned i magen flytte seg ut i kroppen. Ut i kroppen. Ut i fingertuppene, ut i tærne, til hodet, helt til røttene, til håret. Og alt som er mellom. Og mens du er oppmerksom på pusten din, så kan du legge merke til om det finnes et sted i deg der du vet at du finnes til. Hvis du sier til deg selv, jeg finnes, jeg er her. Legg merke til om det finnes et sted i kroppen som responderer til det. Det kan være lite, det kan være stort, det kan være innenfor, det kan omslutte kroppen din. Bare du vet hva som gjelder for deg. Og mens du puster og er oppmerksom på at du finnes til, du er her, akkurat der du er. Så kan du, hvis du velger, tillate kroppen din å balansere seg selv. Du kan tillate kroppen din å bruke alle ressursene som finnes i pusten din. Gi oppmerksomheten din på at du finnes til. At kroppen kan bruke disse ressursene til å balansere seg selv. Hvis det passer deg, så kan du velge å ha full tillit til at du og kroppen din vet presis hva som behøves. Og du kan velge å ha tillit til at
kroppen din og du har tilgang til alle de ressursene som behøves. Alt mens du puster. Og er oppmerksom på at du finnes til akkurat her og akkurat nå. Mens du puster og er oppmerksom på at du er her akkurat nå, kan du velge å ha tillit til at kroppen din vet hvordan kroppen din balanserer seg selv. Og hvis det passer for deg, så kan du tillate kroppen din å balansere seg selv. Alt mens de bevisste delene av deg tar et steg til siden og tillater og betrakter i full tillit. I full tillit til alt du er, alt du har vært, alt du noensinne kommer til å bli. Og i full tillit til at alle ressursene som du trenger, de finnes der for deg. Du kan velge å ha tillit til at ved å trekke pusten, så henter du inn det du behøver fra deg selv. I full tillit til at det finnes der allerede. Og at det nå er tid for å ta det i bruk. Pust med en sånn tillit og legg merke til hva det gjør med kroppen din. Og hva det gjør med deg der du er akkurat nå. Legg merke til hvor oppmerksomheten din går. I full tillit til at det var akkurat dit oppmerksomheten din skulle gå nå. Og at det som kommer, det er akkurat det som skulle komme. Du med pusten din og kroppen din kan håndtere det på best tenkelig vis. Et pust om gangen. Hvis oppmerksomheten din forteller deg dette på et eller annet tidspunkt, nå eller senere, så kan du trekke pusten.
og ha tilgang til akkurat det du trenger. Nå eller senere. Vis oppmerksomheten din nå eller senere. Fortell deg at du trenger tilgang til noen ting. Så kan du trekke pusten og invitere det inn. Invitere det inn i din kropp og din bevissthet og din oppmerksomhet. Tillit til at det er rettmessig ditt. Din energi. Din bevissthet. Dine ressurser. Og at det finnes der for deg. For å tjene deg. Når du har behov for det. Kan du invitere deg inn nå? Eller du kan invitere deg inn senere? Eller selvfølgelig begge deler. Det er ditt valg, og du vet hva som er best for deg. Hva du trenger. Og du er den som kan ta de aller beste valgene for deg. Nå. Og når som helst senere. Hvis det passer for deg, så kan du velge å ha full tillit til deg selv. Til denne kjernen i deg, der du vet du finnes til. Der du vet at du er den du er. Og til den fysiske kroppen din. Alle de forskjellige sidene av deg som du kan velge å vise til verden i forskjellige sammenhenger. Og som også er resultatet av dine valg. Pust og vær den du er med deg selv. Tillat deg å være den du er i deg selv. Og hvis det passer for deg, så kan du fortsette å puste. Og
Tillate kroppen din å balansere seg selv. I full tillit til at den vet hva den behøver. Og i full tillit til at den kan hente inn det den behøver. Og i full tillit til at den kan si fra til din bevissthet om hva den behøver. Og i full tillit til at du med din bevissthet kan tillate kroppen å få det den behøver. Også når de signalene som kommer virker merkelige. Om det skulle komme sånne signaler. Så lenge du spiller på lag med deg selv og din egen kropp, så kan du velge å fylle tillit. Uansett hva som kommer av signaler. Om det skulle være signaler om mer eller mindre hvile. Mer eller mindre egen tid. Mer eller mindre av forskjellige typer mat. Også om de signalene som kommer på utsiden av det som er gjengs oppfatninger av hva som er innenfor og utenfor. I full tillit til at du er alltid den som vet best for deg. Uansett. Helt kompromissløst. Du kan, hvis det passer for deg, velge å ha tillit til at denne kjernen din, der du vet at du finnes til, kan spille på lag med denne fysiske kroppen din og alle disse sidene som du kan velge å vise til verden i ulike sammenhenger. At alt dette kan spille på samme lag. Trekke i samme retning. Det beste for denne helheten som er deg. Om det passer for deg, kan du trekke pusten og legge merke til hva den oppmerksomheten bringer inn av ressurser til deg. Full tillit til at de ressurser som kommer inn, de er dine, og de finnes til der for å tjene deg. Og denne reisen som utgjør ditt liv. Og på denne reisen der du skaper dine historier. Med deg selv og sammen med andre.
denne tilstanden kan du, hvis det passer for deg, trekke pusten og tillate å være akkurat der du er. I full aksept for den du er og alt du står for. Og alt du har med deg av erfaringer i bagasjen din. Og i full aksept for alt du står for, alt du brenner for. Alt du er. Om du velger en sånn aksept, pust med den. Så lenge som det passer for deg. I full tillit til at du fortjener din aksept. For alt du er og alt du har erfart og alt du har skapt. Hvis det passer for deg, så kan du i denne tilstanden velge å ha full aksept for at alle dine skapelser, alle dine erfaringer, de blir og de er akkurat sånn som de skulle være, at de tjener deg. At fra et sånn perspektiv så finnes ikke det riktig og galt. Det finnes bare erfaringer. Med ulikt innhold. Og ulike konsekvenser. Og uansett hva som har vært, kan du velge å gi deg frihet til å velge nytt. Nye erfaringer nå og i fremtiden. Erfaringer som er i tråd med den du er. Og det du vil skape. Stedet i din fysiske kropp. Her og nå og fremover. Og hvis det passer for deg, så kan du trekke pusten med oppmerksomhet på at du finnes. Velg å ta fullt ansvar for dine skapelser. I full tillit til at hvis disse skapelsene blir annerledes enn det du hadde tenkt, så kan du velge på nytt. Da kan du endre.
Takk pusten og tilpasser. Sånn at det du skaper, det blir i tråd med den du er og det du vil oppnå, det du brenner for. Da kan du puste så lenge du vil nå. Oppmerksomhet på at du finnes. Du er den der du er. Du er der du er. Du finnes her og nå. Hvis du velger, kan du legge merke til hvilke ressurser, hvilken energi, hvilken bevissthet som kommer inn til deg. Jeg har full tillit til at den kommer for oss og står til tjeneste for deg. Og at den finnes her og nå. At den vil finnes når som helst fremover. Med ett bevisst pust, så er det der, for deg. Da vil jeg avslutte med en hilsen fra alle oss i Excello. En pust fra oss med den aller største respekt for deg og den du er og de valg du gjør og for den reisen som du er på. Tusen takk for nå.